Jeg skal forlate denne land, Ja. og jeg trenger bare... Du vil ikke være i Norge mer? Etter det skjedde, du har pappa, ikke sant? Ja. Jeg har sett du har 3 barn. Nei, jeg har bare én. En. Ei datter på... Hun er... 14 år? Nei, Det er som er dere som er... nei, vi har... Jeg og Heidi, vi har ingen barn sammen. Ok, det er jenter som dere har Ja, den- 14-15 år. Hun har bodd hos oss siden hun var 17. Hun er 17 Hun år. har bodd hos oss siden hun var 2 år. Jeg Det leste, er- jeg ja, leste det er den ikke- på det er- Facebook. Ja, det er ikke vår datter. Nei. Ja, men jeg leste der, jeg vet Men det. jeg har en datter. Men dere kaller det datter, da? Ja. På den Facebook, jeg ser det er vår datter, Ja. og hun er veldig flink med hest. Hun er veldig ferteri, ja. Ja. Hun skal til USA nå, for hun er på landslaget i westernridning. Så vi har masse hester her oppe, tror jeg. Ok, ja, jeg har sett den, dere på video, Ja. det er 5 eller 6. Ja. Og så, hvis du husker det, jeg skulle kjøpe et hest til deres. Ja. At for Sumaya var veldig sint. Å ja. Før det tatt barna fra meg. Det var veldig sint av meg, fordi jeg ikke kjøpte en hest. Men jeg sa, kan du vente litt, vær så snill, Sumaya? Ja. Jeg må låne plass. Ja. Og den, men hun var sånn bestemt, så nei, jeg må ha det hest. Ja da, vi har... Men hvordan er hun flink til å gå med, hva heter det på norsk som går med hest? Ride. Ride? Ride, ja. Og så har vi har en sånn liten en, sånn shetlandsponni der, så... Jeg er pony, jeg ser det. Ja. Og så har jeg lest på den reiene er falt, eller sånn, at hun er ikke flink til å rive. Så det er jo... Ja, men hva med Sumaya, hvor er hun nå? Nei, hun er bra. Hun er veldig bra. Til å begynne med, når hun kom til oss, så ville jeg ikke snakke med noen fremmede og sånt nå. Men nå snakker hun med alle. Hun har vært i bursdager og alt sånt nå. Fungert veldig bra, har jeg gjort. Men jeg lurer På på... skolen har jeg... Hun er hvordan karakter. Hvorfor hun bruker ikke briller? Nei, det får vi ikke. Fordi hun er samme som ekskone, problem med øynene. Å, ja. Hun kan miste denne øynene. Vi har prøvd, men jeg synes det er litt vanskelig å tvinge til å bruke det, når hun overhodet ikke vil. Nei, hun er sånn veldig... Og plutselig kom Sumaya. Ja. Jeg var så pappa som heldig i verden. Jeg bare tok det henne og reiste i hele Europa da. Vi har sett bilder som dere har tatt. Jeg har sett det på Ukraina, eller som bare... Ja, det er fra dyrepark og sånt. Er det fra Frankrike? Men en var Frankrike, i Ukraina. Hun var hos meg. Hun vil være mer og mer hos meg. Ja. Hun sier at nei, pappa, jeg vil være med. Fordi jenter liker pappa, vet du. Og gutter liker mamma. Ja da. Og så dette sommer, vi skulle reise i Turkia. Jeg spesielt kjøpte bil med 6-7 plass. Ja. Og da jeg skulle reise med dem, plutselig skjedde det galt. Men de gitt ikke noen sjanse av oss. Bare første dag snakket med ekskone, og tatt neste dag. Så det skulle gi endelig sjanse, er ikke det? Synes ikke det at det er dumt å ta med en gang med barn? Jo, så det er... Men vi har jo liksom ikke... Vi bare får et oppdrag av barnevernet. Ja. Det er det. Men det var veldig heldig. Men hvordan var med den kulturen vår? Den Cecilie sa at jeg skal finne på internett, gjort dere noe som jeg jobber med. Men hva Sumaya, hva hun liker nå? Fordi det er 7 måneder det bodde hos deres. Ja, nei, hun liker og er veldig glad i dyr. Ja, vi har 4 hunder, og så har vi en katt. Og hun var veldig omtenksom overfor dyr. Veldig glad i dyr, er det. Og hester, er det. For om morgenen så er de med meg og setter ut hester på beite og sånn, og tar inn om kvelden, og de skal inn i stallen og sånn. Jeg må leie de, og så det er... Men hva du før var... Det er det. Jeg har et spørsmål. Hvis det blir greit, hvis jeg får den barna tilbake, fordi barna venter der på den der, fordi jeg må... Hvis jeg får lov, før du ringer til politiet 10 kvarter, gir du meg den tiden? Ja, jeg skal gi deg den tiden. Men kona mi kommer snart nå. Så det er kanskje ikke så smart, for hun henter den andre jenta for å gå på skolen på Kongsvinger. Ok. Ja. Så det... Ja. Så det... Men ta godt vare på jentene.
snakker om. Hvis jeg skal komme tilbake til Norge, jeg vil ha det med deres kontakt. Fordi hvis jeg får i Norge lov å passe på mitt barn, jeg vil ikke miste med deres håp. Nei, det håper jeg inderlig at de kan komme og besøke oss. Da hadde vi vært veldig glad. Jeg lover den, hvis jeg får barnet beholde, at barnet kommer i helge hos deres besøker, og så jeg kan ta del, fordi jeg driver med bygganlegg, del av den hesten som kan behandle etter mat, fordi det er ikke lett å ha hest. Det er spesielt en hest, en som heter Kvikksilver, som de er veldig glad i. Hun er lys. Jeg var lys hest med litt sånn, men hun er borte nå, for vi skal bedekke, skal ha fell. Men kan jeg, hvis det går greit etterpå, hvis det skjer greit, hvis jeg klarer den, og være her i Norge, er det greit? Jeg tar vare på denne hest, jeg betaler den som mater og sånn da. Nei, vi skal ha fell på den, så da kan vi ikke selge den, vet du. Nei, jeg skal ikke ha den. Bare gi penger og gi den mat og kjøpe den. Ja, det går bra. Den er som er glad, vet du. Ja, begge to er veldig glad i den. Så vi har vært, for den er langt inn på Finnskogen, og det er 4-5 mil herifra. Så der er den også, den skal bedekkes, så han skal få følg. Så vi har vært og besøkt deg der inne også, da, og sett på deg der, da. Sier du? Ja. Men hvordan forandrer med mat, hvordan de er? Fordi jeg har hørt før hvor reiene begynte å spise så mye. Ja, de spiser veldig bra. Sumaya spiser egentlig mer om morgenen, så Sumaya spiser sånne sjokokuler. Der er veldig glad på morgenen før å gå på skolen. Så har vi vært i Sverige, vi har kjøpt, for det er ikke noe... Fordi vi har ikke spiser den takk, jeg bare søt pølser, den som er kylling. Kyllingpølser spiser de, og kylling og alt sånt, og ris og loff, og så har vi fått kjøpt, i Sverige så har vi kjøpt sånn kyllingsalami, det er de veldig glad i. Kyllingsalami, det er de glad i. Kyllingsalami, synes jeg. Ja. Det er som skiver. Ja, det er også hjemme vi lukter. Det er veldig mye spiser det, det blir så for mye for deg, sier jeg, og vil det gjøre det. Så spiser de grønnsaker og sånt, har begynt å gjøre da. Og så gjør det? Ja. Men som veldig fort vokser opp, vet du. Ja da. Hvor mye har jeg tid før kommer din kone? Det 10 minutter, tenker jeg. 10 minutter kan jeg snakke litt, fordi jeg må vite litt mer om min jente. Fordi jeg var veldig avhengig av barna, vet du. Jeg visste ikke jeg hadde så stor kjærlighet. Men jeg likte den. Men jeg vil ikke leve. Fordi det er som, du har veldig masse forklare her. Det er jo ditt kjøtt og blod, ikke sant? Ja. Så, fordi jeg vet at noen slår barna sånn i familie som har vært den første familie. Det har jeg lest mange, men ikke hørt det på rapporten, eller som har hørt ikke det. De kom jo ikke direkte hit, vet du. De var en annen stand på noe som heter Tangen, tror jeg, eller hva det var. Ja, det var der, men de var ikke så fornøyd der, vet du. Nei. De ville ikke være der. Så der, skal vi se, der var de vel i 14 dager, tenker jeg. Så kom de til oss etter det, så da har de bare vært hos oss etter det, da. De kom på oss til lille julaften. 23. desember var det de kom til oss. Ja, var det. Det var det, ja. Og de sa at de flyttet den små... Før så drev vi med rideskole, lærte folk å ri. Ja, jeg leste den der også. Da hadde vi noen som jobbet for oss, og da bodde de i det gule huset. Men hvorfor ikke gjøre det nå? Den er så flink. Ja, men det blir gammel, vet du. Klarer ikke. Nei. Det blir gammel, klarer ikke mer. Vi kan finne en jente til. Ikke sitte kone, da. Nei. Men som Arne, jeg heter Mansour. På TV-en og sånn, vet du, ja. Jeg heter det for det barnet. Ja, men før det også, ja. Ja, også før det. Ja. Så det, Men... Du har sagt meg at jeg vil ikke noen tvinge eller sånn, vil ikke noen at... Har du noen imot meg? Nei, jeg har ikke noe imot deg. Har jeg skadet deg? Nei. Ikke noen sånn? Du har ikke skadet meg. Som pappa, og jeg pappa, så du skjønner meg da. Ja, jeg er bestefar og jeg. Også bestefar, ja. Men jeg er giftet veldig sent, og hadde ikke barn veldig sent kommet barn. Og plutselig fått jeg Sumaya.
Hun er sånn veldig flink jente, og vet du, hun har liknet veldig mye på meg, vet du. Ja, ja. Og sånn er det. Jeg må dra, fordi det er jenta min venter, vet du. Ja. Og så jeg må reise bort her. Så hvis du var på min side, skulle du ikke gjøre det samme? Jo, kanskje det, ja. Takk skal du ha. Og gi Ta meg... godt vare på jentene. Tusen takk. Gjør det. Tusen takk. Gjør det. Tusen takk. For jeg er blitt veldig glad i dem for bilnøkkelen. Oi, beklager, jeg som glemte det. Jeg kommer til å savne dem, jeg også. Men jeg lover deg. Jeg lover deg. Hvis jeg lover deg. Veldig glad i dem, jeg. Veldig glad. Så det... Mye som gjør det galt. Det som er litt som hvis hun vil, og hun sier nei, hun sier det, men hun er ellers, hun er. Men jeg håper, hvis jeg blir ikke i dette land, jeg ber dere at du kommer i Tsjetsjenia, hvis jeg skal reise bort fra her, på grunn av min familie. Hvis jeg får sjanse at jeg ikke rører min familie, så blir jeg her. Men de skal røre, hvis jeg får ikke dit, hva heter den, ta vare på mine barna, får ikke her i Norge, så jeg flytter. Og så jeg ber det, jeg betaler alt den som billett, alt som at dere besøker til oss. Fordi Sumaya og Rayana, også det når du som beskriver der, de sier der, at de er glad også med deres da. Ja, det. Tusen takk. Får jeg 10 minutter, 15 minutter? Ja, gå. Takk skal du ha. Ha det godt. Ha det godt. Ha det.